tilbake til en ny video på kanalen dere, og en ny smakstest av flere nyheter jeg har funnet. Jeg vet det mangler fortsatt en del nyheter, så hvis dere ønsker en del 3, kommenter kommentarfeltet, og gjerne gi meg litt hint til hva dere ønsker å se. Det sa jeg i forrige video, og jeg har tatt med noen nå av disse forslagene dere kom med, men jeg har ikke tatt med alle. Jeg kan si med en gang, Sørlandsisen med kronesis som er skvist, kommer jeg ikke til å smake på, fordi jeg ikke liker jordbær kronesis. Så jeg vil bare ikke ta en sjanse å kjøpe den til 70 kroner, så kommer jeg ikke til å like det. Så jeg beklager på forhånd hvis noen av dere virkelig har lyst til å se meg smake den, når jeg ikke liker den fra før. Håper det går greit. Men se hva vi har i dag. Vi har pepperkakeisen her, så den skal vi smake på nå. Men uansett dere, like gjerne denne videoen. Klarer vi å få 350 likes på denne videoen her? Vi har nesten 300 likes på den forrige, så da klarer vi sikkert 350 på den her. Og abonner gjerne på kanalen. Vi nærmer oss 40 000 etter hvert. Sånne små skritt til 40 000 i hvert fall. Det hadde vært så kult å nå det i år. Eller kanskje neste år. Ja. Vi kan jo bare starte. Nå som sist så har jeg mest snacks. Jeg har faktisk ingenting annet av matnyheter. Altså jeg har ikke noe sånn yoghurt eller sånne ting. Jeg har bare snacks. Det er rett og slett fordi det er så mye å leite etter. Men jeg har veldig lyst til å starte med en drikke som jeg har leitet litt etter overalt, og det er denne Coca-Cola Dream Zero, den der uten sukker. Jeg tror det finnes en med sukker, jeg er litt usikker. Det kan jo noen av dere kanskje kommentere i kommentarfeltet. Hva den her smaker, vet jeg faktisk ikke. Men det er veldig mange som sier at det smaker vondt av den, så vi får se. Oi, det lukter ananas, eller mango. Det lukter i hvert fall veldig frukt. Ja, den colaen her er bare brun. Det er ikke noe forskjell på fargen i det hele tatt. Ikke noe fancy eller noe. Jeg tenkte kanskje det kunne være sånn rød eller gul eller hva så ever, siden det lukta sånn av den, men det var det ikke. Herregud, det søtte lukter. Oi, her var det mange rare smaker. Jeg vet liksom ikke helt hva jeg smaker. Ananas, mango. Det står ikke noe spesifikt hva det er, men her føler jeg liksom at det smaker mango, vi smaker ananas, vi smaker eple, vi smaker alt. Det er litt som en sånn rar drink når du skal kjøpe noe på byen. Jeg synes ikke den her var noe særlig god i det hele tatt. Da foretrekker jeg bare vanlig cola zero. Men jeg digger designene. Fin er en terningkast 3. Den var jo ikke vond, bare det var liksom så rart. Next her nå er denne her. Den diskuterte vi litt frem og tilbake på stream om var en nyhet eller ei. Og det var flere som faktisk sa det var en nyhet. Så hvis det ikke er en nyhet, så har jeg i hvert fall ikke smakt den uansett da. Så da blir det en del av denne videoen. Og dette er en tynn og sprø Sørlandschips med sweet chili. Ikke så veldig mye erfaring med sweet chili, annet at jeg duppet litt våroliv i det ny og ned, og egentlig ikke vært så veldig fan av det. Oi! Det lukter rart, sånn som det gjør med alt annet potetgull, det lukter rart. Det er bare sånn rødt pulver på det. La oss smake. Jeg føler helt ærlig at jeg smakte en type potetgull før. Det er litt kick av noe chili, men den var overhovedet ikke vond. Jeg synes faktisk det er ganske godt, bare at det kanskje er litt sterkt. Tynt potetgull og sprøtt. Men det her overrasket meg. Jeg trodde faktisk det skulle være det jeg ikke kom til å like noe særlig av. Litt for sterkt enn hva jeg liker, så vi gir den en ternekast 4. Dette kommer jeg garantert til å klare å spise igjen. Og da kan vi gå til den noen her. Den noen har vært på markedet på nettsider, vet jeg i hvert fall. Men ikke butikken, men den står som en nyhet egentlig overalt. Det er Ramonade. Vanligvis så smaker ikke jeg på noen nyheter. Jeg vet ikke helt hvorfor, men egentlig aldri satt det med, men da tenkte jeg let's go. Jeg har jo slitt veldig med å finne en noko jeg synes er veldig, veldig god. Til nød så synes jeg mangoen funker. Men det her, ja, vi får se. Lukter eple. Det må være eple den her, hvis ikke det er eple den her, så vet ikke jeg også. Oi, sånn veldig merkelig farge på drikka også. Sånn hvit-grått-aktig. Det minner meg egentlig litt om Farris. Og den har ikke sånn kjemperar ettersmak som flere av nokoene har, synes jeg. Jeg synes den her faktisk ikke var så ille. Jeg vet ikke helt, jeg synes det smaker eple. Anbefales ikke å bruke sammen med alkoholholdige drikker. Absolutt en av de nokoene jeg kommer til å velge hvis jeg skal ha noko igjen. Så den skal få en... den skal få en 4-er. Den skal faktisk få en 4-er. Da kan vi vel hoppe til Sørlandsisen som ligger her og smelter. Det er med pepperkake. Jeg hadde egentlig litt lyst til å spare den her til nærmere desember. Og ta det som en sånn der type smakstester, julegodis-ish-lignende greier. Jeg følte litt at hvis ikke vi tar med den isen i denne videoen her, så har vi ikke noe som er sånn kjempespennende i videoen. For denne her er kjempespennende. Skal vi se da. Det er fløteis. Samme fløteis som vi smakte når vi spiste sandwich-isen. Og sandwich-isen var jo så sykt god. Så la oss ta først en stor, solid bit. Og så må vi nok grave litt etter disse pepperkakebitene. Jeg fikk egentlig litt sånn feeling at jeg spiste
krokanis med en gang, men det er sikkert fordi jeg fikk litt i sånn pepperkakebiter. Det var litt så crispy på en måte. Men den isen her er sykt god. Jeg tror jeg aldri har smakt sørlandsis før. Men kremkonsistensen på den her er helt nydelig. Jeg er egentlig ikke sånn kjempeglad i is, men fy søren, den her er god altså. Men jeg har ikke smakt noen pepperkakesmak enda. Nå har jeg prøvd å grave litt her. Skal vi se. Det er ikke mye pepperkakesmak i den isen her, synes jeg, i det hele tatt. Nå fikk jeg nesten sånn brain freeze. Men jeg har tatt nå 3 svære biter, og jeg fikk en del sånne små pepperkakebiter. Og jeg kan kjenne at det er en liten pepperkakesmak der, men jeg synes ikke det var mye smak av pepperkakene. Men siden det her er jo pepperkakeis, så må vi dømme etter at det ikke smaker pepperkaker omtrent. Jeg har ikke lyst til å liksom gi en dritdårlig karakter, men jeg får en terningkast 3 fordi ikke det smaker så mye av pepperkakene. Den her blir spist opp selv om ikke det smaker noen kjempe mye pepperkaker. I hvert fall nå da, det kan hende det ligger på bunn, hvem vet. Isen i seg selv er liksom 5-6, liksom. Helt sykt god vaniljeis. Siden vi har spist is, så kan vi i hvert fall ikke gå rett over til drikke enda. Så vi må hoppe innom potetgull først, igjen. Og dette er da et potetgull med hvitløk, ramsløk og mild chili. Og jeg føler alle potetgullene jeg har prøvd hittil år, har hvitløk i seg. Og løk. Og litt chili. Så den her er jo ikke så ulik de andre jeg hadde smakstestet i forrige video, føler jeg. Men det er en nyhet, så la oss ta den med. Lukter akkurat det samme som alt annet potetgull gjør. Det er litt annerledes, litt tynnere enn de fleste potetgullene vi har smakt, kanskje. Det som er litt annerledes med den her kontra de andre vi har smakt, er at jeg føler at den har en mer fremhevet hvitløksmak, men det minner meg veldig om den 4 løker som jeg smakte i forrige video. Den her er god, chilien kikker ikke så veldig, men jeg vil gi den, ja, jeg får en 4'er. Og så er den sprø, og så er den litt tynnere enn de andre, føler jeg. Men nå skal vi gå til denne her. Dette er Xblo Red Hot sukkerfri. Det er jordbær og chili. Jeg føler egentlig at jeg har smakt den her før, men jeg kan egentlig ikke ha gjort det heller hvis jeg er nyhet. Så jeg ble litt sånn, nå ble jeg litt usikker. Chili. Alle jordbærdrikkene jeg omtrent tester, som er sånn sukkerfri, smaker fake da, rart egentlig. Uekte. Så vi får se hvordan den der smaker. Jeg smakte vel mango og chili i forrige video. Og så smakte jeg jordbær med noe annet, jeg vet ikke. Men den her kicka veldig. Det føles som chili er en del av årets nyheter, skal liksom tilsettes så mye. For det har vært mange potetguler, det har vært 2 av de drikkene vi testet. Men jeg synes ikke den her var ille. Det er faktisk en av de bedre jordbærsmakene jeg har smakt. Utrolig nok. Det kikker litt bakpå med den chili, men det var ikke sånn overdrevet ille. Men det er ikke den beste energidrikken jeg smakte, det er det ikke. Litt sånn redd for chili med magen min, for jeg sliter veldig med en mage som ikke tåler en dritt sure ting lenger. Jeg har sikkert ødelagt magen med smaksess og alt jeg har gjort i løpet av de siste årene. Så jeg får veldig vondt i magen av sure ting. Energidrikker blant annet, chili, juice, sånne ting som er surt for magen da. Til og med kaffe, selv om ikke det nødvendigvis er så surt, så ødelegger det magen min. Kanskje jeg har magesår uten å vite det? Jeg gir den en terningkast 4, jeg. En 4. Ok, la oss gå videre her. Neste på menyen er disse her. Dette er da snacksbønner med cheese og jalapeno. Selvfølgelig noe som skal være litt sterkt. Og så står det 24 gram protein. Jeg har ikke smakt det her før. Jeg ristet åkerbønner, så gøy. Det er jo, oi, så rart. Det minner meg om så små potetgullgreier. Bønner er sånne små som de her. For en konsistens. Egentlig ganske godt. Men jalapenosen var ikke for sterk i det hele tatt, og det smakte ost. God smak på dem. Terningkast 4. Neste bønnegreie. Jeg kommer garantert til å kjøpe en av de her igjen. Vi skal bare finne ut hvem som er perfect. Snacksbønner, sour cream and onion. Åh, det er liksom vært en favoritt gjennom tiden, altså. En sour cream and onion, spesielt til potetgull. Samme opplegget her. Oi. Ok, jeg følte liksom at de lukta litt mer enn de smakte. Men de var gode. Men jeg synes det kanskje var litt lite smak. Jeg har lyst til å gi dem en terningkast 4 de her også. Og da går vi til siste snacksbønner vi har her nå. Dette er paprika. Paprika også kan være veldig godt. Samme. Det var ikke så sykt mye smak på dem med paprika. Nei, dem med paprika skuffa. Den får en terningkast 3. Jeg synes ikke det smakte som noe særlig i det hele tatt annet enn bønner. Og da går vi til siste ting jeg har her, som vi skal teste nå. Og det er Mentos med Fanta. Den er litt morsom. Jeg er spent på om den smaker Fanta, eller om det bare smaker appelsin. Fanta smaker hovedsakelig en del appelsin, men du merker kanskje forskjell. Og det er kanskje de oransjebare som er Mentos vanligvis. Jeg vet ikke. Mentos spiser jeg veldig sjelden, men det er godt. Det smaker faktisk ganske greit Fanta av den også. Men jeg synes også det kanskje minner meg om de andre oransje som er i Mentos ellers, jeg vet ikke. Jeg liker egentlig det rosa som er i Mentos bedre enn den her, men den skal få en terningkast 4. Ok dere,
Det var jo dagens video. Jeg håper den falt i smak. Kommenter i kommentarfeltet hvis det noe annet dere ønsker at jeg skal gjøre. Så snakkes vi snart igjen. Ha det godt!